Men det er jo veldig spesielt, det er klart. Det er jo utrolig få forunnet å faktisk få dra på seg en landslagstrøye, og det er jo veldig spesielt på mange sett, liksom, men emosjonelt veldig, veldig spesielt å faktisk dra på seg den og kjenne at man har på seg en svensk landslagstrøye, og ja, vi er jo faktisk verdens beste landslag, og ja, man kjenner seg faktisk hedret og som en veldig bra innebandyspillere de gangene man tar på seg trøyen.